Nå skal dere få treffe et helt spesielt talent, et uvanlig ungt talent. For det skal handle om 4 år gamle Eles, som gjør stort sett bare én ting, nemlig å spille golf. Golfbagen er fortsatt litt i tyngste laget for lille Eles. Men å spille golf, det kan han. Han er bare 4 år gammel, men har allerede grønt kort i golf. Treningsoppskriften er like god som den er enkel. Lille Eles lærer ved å herme etter pappa. For han er det veldig naturlig å gå på en golfbane og slå noen baller, leke der og putte og drive og spille. Så er det Eles tur til å herme etter pappa. Om lag 80 meter slår han uten særlig anstrengelser. Han er veldig god til å putte, han er veldig god å chippe. Så han chippet flere ganger faktisk fra 20 meter og inn rett i koppen. Det er på langt nær bare pappa som er imponert. Mangeårig trener til en av de største golftalentene i Norge, Marius Torp, sier dette om den unge golferen. Det er det beste han vet det her, så det er bare en frøyd å se han. Hva sier du om talentet hans? Enormt. Men killen slår åt båda håll och kan egentligen det mesta. Ja, det är jättebra. De är på golfbanan så att säga varje dag. Men pappa Jan är tydlig på att detta handlar om lek. Så det är inte så att man pressar på att nu ska vi träna. Det är naturligt. När vi ska ut och spasera så går vi till en golfbana där. Vi har med oss nistepacke där. Vi slår någon baller. Vi har med oss fotboll, vi har med oss tennisracketer. Vi lager det lekbetont, rett og slett. Og etter en del heftige akrobatiske stunts. Vet du hvem Tiger Woods er, eller? Og mislykkede forsøk med å få et eksklusivt intervju med den unge golfstjernen. Er det klart for siste hull? Og lillebror på 3 år viser at også han har fulgt med i timen.